Velkommen til denne intervjuserien med BIs nåværende og tidligere rektorer. I dag har jeg Peter Lorang med meg. Velkommen, Peter Lorang. Takk skal du ha. Du har en relativt imponerende CV her. Du er altså grunnlegger av ditt eget institutt i Zürich, ja. Institute of Business. Ja, det har jeg nettopp solgt for øvrig, men... Til Kina? Ja. For der kan økonomiutdanning komme til å bli stort i Kina. Ja, du kan si at de har jo følt at det var viktig for dem. Ja. Og, altså, jeg solgte det til Siebes i Shanghai, som er kanskje Kinas ledende business-skole. Og de følte at det var viktig for dem å bli mer internasjonale. Så for dem var det viktig å få en campus i Europa. Mm. De har også en campus i Afrika og ser seg om etter noe i USA. BI er også store i Kina, i Shanghai. Ja, jeg vet det. Fudan. Ja. Du har også vært rektor og professor ved IMD i Lausanne, regnes som en av Europas aller ledende økonomiske utdanningsinstitusjoner. Ja. 15 år. Hvordan var det? Jo, det var veldig all right. Du kan si at jeg kom da fra BI, hvor da vi drev, skal vi si, var relativt mange studenter, og jeg synes det veldig positivt til den forstand at alle som vil prøve seg får lov å få en sjanse her. Mm. Og så gikk jeg over da til IMD, hvor det var veldig vanskelig å komme inn, og veldig liten skole. Så vi var ikke mer enn 400-500 studenter, og ja, cirka 65 professorer. Så det var helt annerledes enn her. Ja, ja. 25.000 studenter på BI i øyeblikket. Ja, ja. Sånn omtrent da, i hvert fall. Ja. Du er æresdoktor ved hele 6 universiteter. Du har skrevet og eller redigert 20 bøker og 120 vitenskapelige artikler. Ja, dessverre vil jeg si. Men du kan si at... Altså, du har først og fremst vært forsker da, eller har du... Ja, altså, du kan si at... Du kan si at jeg tror det er veldig viktig å ha... Og, jeg synes i hvert fall det er viktig at det å være forsker og foreleser, det er to sider av samme mynt. Å bare være foreleser, eller bare forsker, og ikke det andre, det har jeg relativt liten tro på. Så jeg var i sin tid professor på MIT og på Wharton, og de beste forskerne var også de beste foreleserne. Mm. Jeg synes det har vært moro å drive med begge deler. Altså vekselvirkningen mellom å hente fram ny informasjon og det å jobbe med studenter? Ja, altså hvis du jobber med studenter på sånn moderne måte, så lærer man jo enormt. Selv om man har forsket på det i aldri så lenge, så lærer man masse. Jeg var for eksempel tilbake på BI for noen år siden og holdt en, skal vi si, en klasseserie, jeg skulle til å si forelesningsserie, men klasseserie med innshipping. Lærte en masse gjennom de diskusjonene. Mm. Så jeg tror moderne pedagogikk og moderne forskning innen dette det peker også på at den moderne foreleser er mer av en diskusjonsleder enn en som står og messer i en vei. Mm. Så det å lytte og kunne ha en syntese, det er viktig. Og det betyr at du lærer veldig mye da, og det er moro. Nå har du jo alt nevnt Wharton og MIT, som jo har produsert noen amerikanske Nobelprisvinner og sentralbanksjefer, et cetera. Ja, det er riktig. Har vi noe å lære av USA når det gjelder økonomiutdanning, synes du? Ja, vi har jo alltid vært gode på økonomiutdanning her i Norge også. Ja. Men jeg tror det er viktig å merke seg at vi er jo et, dessverre må jeg si, et lite land. Og derfor er det veldig viktig å forstå at du får en helt annen form for inspirasjon gjennom bredden i det amerikanske næringslivet, som er viktig for kvaliteten av økonomiene. Vi skal komme litt tilbake til det og plassere BI litt inn i økonomiutdanningen globalt, da, for å si det sånn, siden du har den omfattende internasjonale erfaringen som du har. Men du har også sittet i flere styrer innen shipping. Ja. Eid et shippingselskap. Det er helt riktig. Og bygget det opp, faktisk. Ugelstad Shipping. Ugelstad AS. Ja. Som du solgte for cirka 10 år siden. Ja, og du kan si at innen den type shipping, det er meste shipping, så er det veldig viktig å treffe syklene inn-ut, in-out, long-short, som jeg pleier å si på godt norsk. Ja. Og jeg fikk en veldig god utgang på den investeringen. Men det var, jeg jobbet med det i 15 år, og det var jo litt vemodig å selge om, men sånn kan man ikke tenke. Nei.
Du var altså rektor på BI fra 1989 til 1993. Ja, det er lenge siden. Ja, det begynner å bli noen år siden. Fire år der. Hva var de økonomiske utfordringene i Norge og verden i dine år som rektor på BI? Ja, du kan si at... Det hadde en krise rundt 1990 der. Ja da, det er riktig. Men jeg tror det var veldig mye spørsmål om å, skal vi si, gå fra en mer planstyrt økonomi til en mer åpen og mindre regulert økonomi. Mm. Og jeg så jo det blant annet, vi hadde jo nært samarbeidet med kirkeundervisningsdepartementet, som det het da, og vi måtte jo liksom ha godkjenning for alle ting. Men det ble etter hvert løst opp på, og vi fikk mer frihet til å gjøre som vi ville. Mm. Der har du jo altså, gjennom 80-tallet så har du jo en borgerlig regjering under Kåre Willoch, og så overtar jo Arbeiderpartiet akkurat andre halvdel av 80-tallet. Ja. Og der skjer det et eller annet som fører til en kraftig økonomisk nedtur da, sånn mot slutten av 80-tallet inn på 90-tallet. Ja, men jeg kan ikke si akkurat hvorfor, men jeg tror kanskje at mye av dette ikke skyldes, skal vi si, den politiske siden, men at det skyldes at vi hadde ikke ledere som var gode nok til å skape god nok verdi i et mer åpent økonomisk samkvem. Nei, så begynner Norge å bli en ganske oljeavhengig nasjon også? Det ble det etter hvert. Oljeprisen styrer litt av dette her også? Det ble det etter hvert, og i min tid var det jo ikke så dominerende, men det ble det jo etter hvert, og vi så jo også, jeg har jo snakket med mange av de som har vært rektorer på både Høgskolen i Trondheim og Bergen og her, og mange av talentene ble jo gikk jo over i oljebransjen, og du kan nesten si at det skadet jo resten av Norge i hvert fall et 10 år, at de sugde opp så mye talenter. For det er ikke så mye talenter i Norge, vet du. Nei, vi er jo en liten befolkning. Vi er en liten befolkning, som vi snakket om. Norge er et land for spesielt interesserte, var det en som sa. Ja, det er godt sagt. Ja. Men du, dette med olje, som jo på en måte bare blir større og større. Ja. Altså, oljefondet ble jo da startet i din tid som rektor her. Ja. Opptaget vi det litt for sent, at vi var i ferd med å bli en oljenasjon? Jeg synes i grunn ikke det. Jeg synes de har vært veldig flinke på oljesiden av tingene, og på det med oljefondets siden av tingene. Ja, men det jeg er bekymret for er at det har hatt kanskje en soveputeffekt på resten av Norge, det såkalte fastlands-Norge. Men det tror jeg er i full fart til å forandre seg nå, og nå er det mer balanse i sakene. At vi blir litt mer... Ja, men du nevnte oljefondet, det synes jeg var veldig en glittrende avgjørelse. Og ikke pøse alt inn og, skal vi si, spise godt i dag, men det er jo today for today and today for tomorrow. Mm. Oljefondet er jo akkurat det. Denne perioden hvor du er rektor, så har vi også noen store politiske skifter. Sovjetunionen oppløses, Berlinmuren faller. Ja. Hva tenker du om det nå i ettertid? Ja, jeg må jo si at jeg synes på mange måter dette er veldig bra, for det har jo ledet til en mye mer åpen flyt av tanker og av mennesker og av kapital. Og vi var inne på Kina. Da jeg var rektor, så var Kina ingenting. Men nå er det kommet, og nå kanskje ikke så bra for oss i liksom, som er på hell. Men det er jo allikevel ganske positivt at det kommer nye aktører inn på verdensbasis. Forteller dette som skjedde i denne perioden noe om hvordan politikk og økonomi henger sammen? Ja, det tror jeg det gjør. Det er klart at politikk det får jo en helt annen dimensjon hvis økonomien er god, for å si det sånn. Du har mer frihet. Du kan jo se på det for å gå tilbake der. Du ser jo på Kina i dag. De har en helt annen frihet til å gjøre ditt og datt. Som du selvfølgelig har sett, så har de jo skiftet fra å være en, skal vi si, en råmaterial produsent som har lagd stål og papir og kobber og alt mulig sånt, til nå å bli mye mer en konsumentorientert økonomi. Og det skyldes, så vidt jeg kan skjønne, veldig mye at økonomien har kommet så langt at de kan konsumere mer.
Hvordan preget alt dette her de prioriteringene som du gjorde som BI-rektor? Hva var det viktig for studenten å lære i denne perioden? Du kan si at jeg opplevde en ting mye før jeg ble rektor. Jeg var da student på Handelshøyskolen i Bergen. Mm. Og jeg var da Norges yngste siviløkonom da jeg gikk ut. Og så dro jeg til Yale, og siden til Harvard, måtte lære alt om igjen. Så det slår meg at det er ekstremt viktig at de studentene som vi hadde da på BI i mye senere tid, at de lærte og ikke ble, skal vi si, sånne som memorerte tingene og gjorde god eksamen, men ikke skjønte noen ting. De forsto altså. Forsto. Mm. Dybdelæring. Mm. Og til en viss grad fikk vi det, håper jeg vi fikk det til. Blant annet så skiftet vi fra sånne lange semestre til mye kortere, og vi hadde mye mer, skal vi si, tester. Du kan kalle det eksamener og sånn, men da får jo folk en viss sjanse til å få litt signaler og ta seg inn, ja, ja. Så det heter i skisporten. Mm. Og det tror jeg virket ganske godt. Mm. Hva lærte du selv da, på den tiden du var...